Ja, da står vi her, altså her i Justisdepartementet i Nydalen i Oslo. Her, rett her inne så er det et møte mellom justisminister Jøran Kallmyr og byrådsleder Raymond Johansen og sjefen for Oslo-politiet Beate Gangås. Møtet kommer da etter en helg som har vært veldig dramatisk i hovedstaden. Det har vært flere titalls voldshendelser hvor det har vært uprovosert og såkalt blind vold, hvor gjenger med ungdommer med innvandrerbakgrunn har gått til angrep på tilfeldige personer. En av offrene her er jo også justisminister Jøran Kallmyrs onkel. Det er foreløpig 5 pågrepne. Samtlige har minoritetsbakgrunn og har vært i kontakt med politiet tidligere og er i tenårene. Raymond Johansen har jo gjennom helgen og også tidligere etterlyst flere politifolk i Oslo. Han mener at Oslo er et av offrene for nærpolitireformen til regjeringen, hvor det er færre politifolk ute i de belastede områdene og i sentrum. Og det er også tilbakemeldingene fra de tillitsvalgte i politiet. Nå skal vi snart høre fra Jøran Kallmyr og Raymond Johansen og Beate Gangås om hva de har snakket om på møtet her. Jøran Kallmyr har jo da på sin side etterlyst sterkere lut, rett og slett, overfor de unge kriminelle. Han sier at han vil fremme et forslag om at det skal bli enklere å fengsle kriminelle 16-18-åringer, som i dag er, han mener er for vanskelig å få gjort. I tillegg har en rekke andre politikere vært ute gjennom helgen. Eirik Lahr Solberg har vært ute og etterlyst en sterkere satsing på natteravnerne. Jan Bøhler har vært ute med en 6-punkt-liste, som blir litt for komplisert å gå inn på nå, men som i bunn og grunn går på at man må ta mye mer tak i disse områdene, og også ansvarliggjøre foreldrene til disse ungdommene. Nå skal vi bare vente en få minutter til vi får Jøran Kallmyr og Raymond Johansen. De har altså da møttes etter en veldig dramatisk helg i hovedstaden, hvor det har vært flere titalls voldshendelser, uprovoserte, såkalt blind vold, hvor gjenger med innvandrerungdom har gått til angrep på tilfeldige personer. Ingen er så langt, så vidt av meg, alvorlig skadd, men det har vært veldig mange tilfeldige offere, mot 20-30 offere. Og et av offerene er faktisk onkelen til justisminister Jøran Kallmyr. Det har vært flere utspill gjennom helgen også. Raymond Johansen etterlyser jo, som sagt, flere politifolk i hovedstaden. Det blir jo spennende å høre nå da, hva Jøran Kallmyr har å si til det. For Raymond Johansen mener blant annet at den nærpolitireformen rammer Oslo med færre politifolk ute i gatene. Og så, Jøran Kallmyr etterlyser jo da at det skal bli enklere å ha en straffereaksjon overfor disse ungdommene. Han sier jo til satt i NRK om i helgen at vi er nødt til å la det få en straffereaksjon. Det må være et frihetsberøvelse som vi finner et egnet måte å gjøre det på, så de fullfører utdanning og kommer i jobb. Skal vi bare vente noen få straks her til de er klare. Prøver å høre hva de sier her, om de er klare snart. Det skal altså være en pressekonferanse her nå om få strakser. Jøran Kallmyr, justisminister Jøran Kallmyr fra FRP og byrådsleder Raymond Johansen fra Arbeiderpartiet har hatt møte med blant annet også Beate Gangås, som er leder for Oslo-politiet, her inne i Justisdepartementets lokaler i Nydalen i Oslo. Møtet er planlagt for lenge siden, men kom da tilfeldigvis etter en fryktelig dramatisk helg i hovedstaden, hvor det har vært flere titalls uprovoserte voldshendelser, såkalt blind vold, hvor ungdomsgjenger har gått i angrep på tilfeldige personer. En av disse personene er faktisk Jøran Kallmyr, altså justisministerens onkel, som ble angrepet i heisen natt til søndag. Og så er det vi vet om gjerningspersonene, er at det er i all hovedsak, jeg har ikke hørt noe annet, ungdommer i tenårene som har innvandrerbakgrunn. De 5 som er pågrepet for en voldshendelse oppe i Slemdalveien, hvor det var en person som ble slått og sparket mot hodet gjentatte ganger, det er at det er 5 ungdommer med minoritetsbakgrunn som alle har vært i kontakt med politiet tidligere.
Gøran Kalmyr etterlyser da sterkere lut overfor disse unge kriminelle. Og i fjor så kom det en rapport som sa at det er 182 gjengangere i Oslo. En gjengangere er jo en som har vært enten har fått en straffereaksjon eller blitt anmeldt for kriminalitet minst fire ganger i løpet av de siste året. Og disse hyperkriminelle, de står for en veldig stor andel av den totale antall kriminalitet i Oslo. Så nettopp det å jobbe mot disse gjengangerne er nok absolutt noe som de snakker om inne på rommet her nå. Så kan du filme hvordan det ser ut. De har satt opp sånt sånn at vi ikke kan se inn, men inne her så sitter de altså. Og nå er de faktisk litt forsinket. Vi ble lovet for veldig få minutter siden at de var presise og var klare kvart på, men nå er det gått snart fem minutter på overtid her. De som sitter der inne, altså justisminister Gøran Kalmyr fra FrP og byrådsleder Raymond Johansen fra Arbeiderpartiet. Raymond Johansen skal jo da også legge frem sin byrådserklæring i morgen, og er jo på en måte midt oppi å få den byrådserklæringen som han sitter og forhandlet nå i ukesvis siden valget, får godkjent den i Arbeiderpartiet i Oslo, og i SV og MDG i Oslo. Men han er jo også her på et møte, og dette her er jo også noe som kan kanskje bli adressert i byrådserklæringen, det arbeidet mot ungdom med minoritetsbakgrunn. For det er jo det politiet har gått ut og sagt, er at i all hovedsak er ungdom med minoritetsbakgrunn som begår denne type kriminalitet vi har sett i helgen. Jeg vet ikke hva som skjer, for jeg blir veldig forsinket her, men det er også byrådsleder Raymond Johansen, og så er det justisminister Gøran Kalmyr, og så er det Beate Gangås som er Oslo-politisjefen. Tidligere i dag så hadde Dagbladet en sak ute med tillitsvalgte i Oslo-politiet som etterlyser flere krefter ute i gatene som kan være til stede i sentrumsnære områder og også i de belastede områdene i de bydelene i øst. Og det er jo de fire bydelene i Groruddalen og Søndre Nordstrand som blinker seg ut i den negative statistikken. Og en rekke politikere har jo vært ute i løpet av helgen med forskjellige typer utspill. Raymond Johansen etterlyser da flere politifolk, akkurat som Oslo-politiet gjør selv, mens justisminister Gøran Kalmyr har jo varslet at han vil fremme et forslag om at det vil bli enklere å straffeforfølge og fengsle kriminelle ned til 16 års alder. I Norge så er det som kjent i all hovedsak så ilegges det ikke fengselsstraff. Nå kommer de, skal vi se om det skjer noe her. I Norge. Skal vi se her om de kommer snart, men i hvert fall Oslo-politisjefen Beate Gangås vil også være til stede her. Vi vil få snakket med, først så har vi fått beskjed om at Gøran Kalmyr og Raymond Johansen og Beate Gangås vil komme med hver sin uttalelse først, og så vil det være en åpen spørsmålsrunde, og så skal vi snakke med alle de involverte etterpå og høre hva de har snakket om her, og ikke minst hva som skjer videre, og ikke minst om de deler en virkelighetsbeskrivelse av hvordan tilstanden er i Oslo. Jan Bøhler er jo en AP-politiker på Stortinget som har sin base i Groruddalen, som er derfra. Han har jo vært ute og etterlyst både fra justisministeren og regjeringen, og også fra Oslo-politikerne, at man må ta dette på mye større alvor. Han mener at han har slått alarm om dette i flere år, og etterlyser spesielt at man må stille krav til foreldrene og til disse ungdommene som begår denne kriminaliteten. Det har jo også vært et forslag fra FrP, som er i og for seg resirkulert, som har vært oppe nå med Gulati, som sitter i justiskomiteen på Stortinget, som sier at foreldrene bør bli fratatt barnetrygden hvis barnet begår grov kriminalitet. Og det er jo dette møtet som og befinner seg her inne i Justisdepartementet, er jo da planlagt i lang tid. Timingen her ble jo veldig spesiell etter en helg med så mange voldshendelser. Bare natt til lørdag var det 20 voldshendelser i Oslo, hvor det var tilfeldig
tilfeldig offer, og det er også noe politiet ser spesielt alvorlig på, hvor det ikke på en måte er en internt i et kriminelt miljø, men hvor helt tilfeldige, lovlydige borgere blir angrepet av gjenger på åpen gate, eller i heisen som onkelen til Gøran Kalmøy ble utsatt for. I hvert fall etter at de har holdt en pressekonferanse her, så vil det jo være veldig spennende å høre også hvilke tiltak som eventuelt blir iverksatt, eller om Oslo-politiet kan kanskje ha håp om mer penger. For det er jo åpenbart at det vil jo alle politimestere. Og Oslo har, som Raymond Hansen sa nå i helgen, har helt spesielle utfordringer når det gjelder kriminalitet. Skal jeg prøve å finne ut litt av hva som skjer her, så skal vi ligge med bildet, så kommer vi tilbake med en gang det skjer noe her.
Ja, vi befinner oss altså i Justisdepartementet i Nydalen i Oslo. Inne bak oss her så er det et møte mellom justisminister Jøran Kallmyr og byrådsleder Raymond Johansen og Beate Gangås, Oslo-politisjefen. De er nå 15 minutter i hvert fall på overtid av det de har sagt til oss i pressen som står her ute og venter. Her skal det være en pressekonferanse rett bak oss når de er ferdige. Og det de diskuterer er rett og slett ungdomsvold i Oslo. Og den timingen kunne omtrent ikke vært hverken bedre eller verre, avhengig av hvordan man ser det. Fordi møtet har vært planlagt i lang tid, men i helgen så har det også vært titalls voldshendelser i hovedstaden, hvor ungdomsgjenger har gått i angrep på helt tilfeldige personer og slått og sparket dem mot hodet mens de har ligget nede. Et av offrene er også onkelen til justisminister Jøran Kallmyr, som ble angrepet i heisen. En heis og endte opp på sykehus. Det er et alvorlig bakteppe da for dette møtet, og det er kanskje derfor det også trekker ut. Det de diskuterer er jo da hvilke tiltak de skal iverksette. Raymond Johansen etterlyser jo da først og fremst flere politifolk til hovedstaden, mens opposisjonen i Oslo ved Eirik Lae Solberg, som er gruppeleder for Høyre, sier jo at volden i Oslo har kommet ut av kontroll under dette byrådet, mens Høyre sitter jo da med regjeringsmakten og Fremskrittspartiet med justisministeren, så her vil de jo kanskje peke litt på hverandre, og mens Raymond Johansen sier at det er regjeringen som har gitt dem for dårlige ressurser, så vil de kanskje justisministeren og regjeringen sier at Oslo må følge opp bedre i den sosiale utviklingen i hovedstaden. Det vi vet om gjerningspersonene er at det er fem som foreløpig er pågrepet for et angrep i Slemdalveien natt til søndag. Alle de fem har vært i kontakt med politiet tidligere, og alle fem har minoritetsbakgrunn. Det gjelder også alle de andre som er mistenkte her, eller som er vitnesignalement, at det er innvandrergjenger rett og slett, som har gått i angrep og helt tilfeldige personer. Jøran Kallmyr har jo da varslet nå i helgen at han vil komme med et forslag for å gjøre det enklere å straffeforfølge disse ungdommene som er nede i 16 år, altså 16 til 18 år, og gjøre det enklere å fengsle dem. I Norge så er det som kjent sånn at man prøver å ikke fengsle ungdommer og heller ha andre straffetiltak som ikke fører dem inn på en kriminell løpebane, men Jøran Kallmyr har nå varslet at her må det en straffereaksjon som merkes, må komme. De sitter altså her inne og har fortsatt et møte, kvarter på overtid, og vi venter da på pressekonferansen som skal begynne forhåpentligvis hvert øyeblikk. Da vil de tre hovedpersoner her, med justisminister Jøran Kallmyr og byrådsleder Raymond Johansen og Beate Gangås, Oslo-politisjefen, har hver sin uttalelse, og så vil det være spørsmål, og så skal vi få snakke med alle de involverte etterpå. Så bare følg med videre.
kaffe. Ja, vi har jo nå avholdt vårt det halvårige møte som vi egentlig avtalte sist gang jeg og Raymond Johansen møttes. Så har alle fått med seg at det har jo skjedd en del ting i helga som har gjort at temaene på dette møtet ble jo enda mer aktualisert enn det vi kunne ha trodd på forhånd. Temaene vi skulle diskutere i dag, det var jo fengselssituasjonen i Oslo. Det var jo det ene, og da planen om å etablere et nytt Oslo kretsfengsel. Og så var det andre temaet, det var jo ungdomskriminalitet. Og det er jo det som sikkert fanget den store interessen her i dag. Jeg tenkte før jeg og Raymond sier så mye mer, så tenkte jeg Beate kan si litt om hva som har skjedd i helga, og si litt av det som var den informasjonen som jeg og byrådslederen fikk under møtet. Det kan jeg gjøre. Det har vært en aktiv helg for Oslo politidistrikt. Vi har hatt flere tilfeller av vold som tilsynelatende virker å være helt uprovosert. Blind vold i, på offentlig sted i Oslo. Av 11 slike hendelser så har vi pågrepet 16 personer i 7 av sakene. Disse personene er fra 16 til 30 år. Det etterforskes selvfølgelig for fullt med disse sakene for å oppklare det. Det vil bli vurdert varetektsfengsling også av de som er pågrepet og mistenkt i sakene. De som er pågrepne har både ulike alder og bosett på ulike steder. De fleste er norske statsborgere. Ja, jeg vet ikke om det er noe mer jeg kan si om dette. Det kommer sikkert noen spørsmål om det senere. Det er selvfølgelig helt uakseptabelt å ha slike forhold i Oslo sentrum. Vi bruker mye ressurser på både å forebygge at slike hendelser skjer, men selvfølgelig også å reagere når det skjer. Vi har hatt, det har vært utført mye godt politiarbeid i helga. Det har vært styrt ressurser fra patrulje til ulike steder av byen. Disse voldshendelsene har skjedd på ulike steder, og vi klarer ikke å være overalt på en gang, men det har gjort en formidabel jobb med å utnytte de ressursene som har vært på jobb i helga. Ja, det er jo klart helt uakseptabelt det at man har denne voldsbruken, og vi synes det at helgas hendelse har på mange måter vært helt uakseptabel. Vi kjenner også til at mange forsøker på en måte høyne sin sosiale status internt i miljøet ved å utøve sånn vold. I hvert fall så generelt sett så har det ofte vært slik. Og bruker blant annet sosiale medier og den type ting. Dette er ting som vi er nødt til å bekjempe, og vi er nødt til å bekjempe sammen. Jeg må si at vi har hatt, og det har hatt, Oslo politiet har hatt, et godt samarbeid med Oslo kommune. Før så var det jo I som var en del av byrådet, nå er det Raymond Johansen som er en del av byrådet. Da I var en del av byrådet, så var det Knut Storberget vi hadde kontakten med. Men dette sterke samarbeidet med Oslo og kommune og Oslo politiet, det var etablert, og det har vært der i lang tid. Og har jo også blitt foregangsmodellen for sånn vi ønsker å ha arbeid rundt omkring i hele Norge. Og jeg synes også at kommunen i disse sakene her nå har respondert på en god måte. For meg så er det viktig å understreke det at Oslo politiet skal ha ressurser til å håndtere disse situasjonene her nå. Det
Beate har informert oss om at hun er godt i gang med å se på om det trengs enda mer ute på patruljetjenesten. Men det er også betydelige forebyggende ressurser i Oslo politiet som også jobber aktivt for å motvirke dette nå, i tillegg til forebyggende ressurser i Oslo kommune. Min bekymring er også så klart at dette nå skal spre seg til andre byer, i og med at man bruker sosiale medier, at det er, og det er en internasjonal trend, at man bruker det til å på en måte tøffe seg. Ja. Og det er så klart en bekymring, fordi at det kommer jo også inn meldinger fra andre byer om lokale, altså bekymret lokale politikere, blant annet fra Drammen, om at det også der foregår sånne type blindvoldhendelser. Og så klart at dette er en utfordring som vi er nødt til å ta på det største alvoret. Tenkte jeg kanskje... Ja, vært et bra møte. Politiet i Oslo kommune har gjennom mange år samarbeidet veldig tett. Vi har dette SALTO-samarbeidet som er mellom Oslo-politiet og bydelene. Vi ser på muligheter også til å forsterke det arbeidet. Oslo er en storby. Og vi har hatt mange hendelser nå. Vi har hatt mange hendelser tidligere på 90-tallet. Fram mot 2007 så var det flere hendelser enn det vi ser nå. Men allikevel så er det vi nå opplevde i helga alvorlig. Det vi må sørge for er at det er god patrullering. Vi innser at politiet ikke kan være i en trappoppgang på Romsås og nede foran et utested i Oslo sentrum, eller på Jungstorget eller på Lutvannsveien samtidig. Men det å kunne sanksjonere og gi reaksjoner etter at det utøves alvorlig vold er viktig. Samtidig, og det er noe vi også jobber tett med, er å drive det forebyggende arbeidet. Det som skjer nå er ikke nødvendigvis noe som hadde sin opphav for to uker siden, men kanskje for fire år siden. Så det å sørge for at vi har gode skoler, gode fritidstilbud, gode barnehager, muligheten til å være en del av samfunnet er en forutsetning for å lykkes med det. Det jobber vi tett sammen med politiet om. Det er en del av vårt ansvar. Samtidig så vil jeg si og appellere veldig sterkt til familiene. Det høres ingen steds hjemme at familier ikke vet hva guttungen på 14-15 år driver med. At man tror at den gjør noe helt annet enn å delta av statusgrunner, som justisministeren er inne på, uten at de vet det. Det offentlige har en del av ansvaret, men familien har også et betydelig ansvar for å følge opp, for å ha kunnskap om hva de driver med. Kommunen har sitt ansvar på det forebyggende. Politiet har et ansvar når det gjelder både patrullering og slå ned på kriminalitet. Og så har familiene også et ansvar overfor dette. Jeg synes det er en anledning også til å snakke om det. Så er det en ting justisministeren tar opp som er viktig for oss alle, på hver side av kameraene her. Og det er at veldig mange søker status. De legger det ut. Det faktum at vi står her og frykter dem, er med på å gi næring til deler av det miljøet. De legger ut at de har slått, at de har sparket, og blir helter i sitt miljø. Det er ikke et forsøk på å prøve å hindre at media skriver om det, eller at vi uttaler oss om det, men det er i hvert fall en del av hele bildet som det er viktig også å ha med i betraktning. Godt. Er det da noen spørsmål? Jeg må bare si at jeg er helt enig med byrådslederens betraktninger rundt familiens ansvar. Også det siste han sa, i forhold til at dette er noe de gjør for å få oppmerksomhet. Og vårt paradoks som politikere er at vi må ta dette på alvor. Samtidig, så vi ønsker jo egentlig ikke at de skal få økt oppmerksomhet. Men så klart, vi har et ansvar også for å betrygge innbyggerne i Oslo, om at vi gjør det vi kan for at de kan være trygge når de skal nyte byen. Og det ønsker vi at folk skal gjøre. Vi ønsker at folk skal få nyte byen i ro og fred. Og ikke minst Oslo. Ikke minst Oslo. Det er det som er byen, da. Ikke? Har du hørt om noen andre byer? så det er en kjempeviktig oppgave for oss. Er det noen spørsmål?
Er dere blitt enige om noen slags tiltak etter helgen? Det som er det viktige nå, det er jo at vi sørger for at vi har en god nok kapasitet, og husk på at dette er ei helg. Og vi er jo vant til at dette kan gå i bølger. Vi forventer jo ikke noe sånt neste helg for å si det slik. Men skal det vi følge meget nøye med situasjonen. Og så er det slik at en av de tingene jeg har tatt det ordet for, og som jeg tror kommer til bare bli viktigere og viktigere, når vi ser det at det har vært en økning på en måte i den grove volden blant unge mellom 16 og 18 år, det er det at vi har en mulighet til å kunne ta dem vekk fra miljøet. Og derfor så har jeg tatt ordet for at vi må ha en eller annen type for ungdomsplasser. Og jeg har ikke lyst til å bruke ordet fengsel i min munn, fordi at dette er jo ikke den vanlige fengselsplassen jeg tenker på, men at vi har en mulighet til å kunne ta dem bort fra miljøet, enten det er i Oslo eller det er i Drammen eller noen andre plasser. Sørge for at de får struktur på livet, står opp om morgenen, fortsetter den skolegangen som ofte de har droppet ut av, eller får arbeidstrening. Og at dette må vi ha, slik at vi har en mulighet til å kunne ta dem vekk fra gata. For det som man ofte ser, det er jo at det er mange gjengangere som utøver den verste kriminaliteten her nå. Og dette er vanskelig å ta tak i, med mindre man har effektive virkemidler for å kunne sanksjonere og rett og slett fjerne dem fra det miljøet de går i. Flere spørsmål? Ja, kommunalt ansatte som vi i Dagbladet har snakket med, og også Oslo politiforening, slår jo alarm om ressurssituasjonen og mener at den bidrar negativt inn på det her. Det vil jeg gjerne at både Gammels og Kåne svarer på. Ja, skal du begynne? Jeg kan jo begynne. Mm. Det er klart at når det skjer så mange ting på en gang som i helga, så får vi utfordringer med kapasiteten. Det er det ikke tvil om. Oslo politidistrikt er... har mange viktige oppgaver, og jeg er opptatt av at vi skal klare å dimensjonere patruljevirksomheten godt, og er selvfølgelig også villig til å se på om vi har funnet den rette balansen. Mener du at den grunnleggende er god nok, det man har? Jeg mener at vi har utfordringer når det gjelder patruljetjenesten, og at vi må ha flere ressurser på. Og så er jeg opptatt av at vi klarer å ha nok bemanning ute i helgene, og på de tidspunktene vi vet at det skjer mest. Og det har du ikke i dag? Vi har hatt mye ressurser på i helgen, det har jo også den oppgaveløsningen som vi har vist bevist. Men jeg ønsker å se på helheten i politidistriktet, om vi har dimensjonert patruljetjenesten høyt nok. Når dere har 100 færre operative inni 2017, er det en villet utvikling? Disse tallene finnes det litt ulike beregningsmåter på. Noen av de ressursene er brukt på forebyggende tjeneste. Det er også folk som er ute blant folk, jobber hele tiden på gata, men ikke inngår i patruljeseksjonene på de geografiske driftsenhetene. Vi har også spesialisert utrykningsenheten vår, slik at det går inn i en egen tjeneste. Men at det har blitt noe færre i patruljetjeneste, er vi nok enige om. Og jeg ønsker oss å styrke den delen av politiets virksomhet. Flere spørsmål? Så jeg kan svare på den at som justisminister så står man jo alltid i det dilemmaet. Skal man da legge føringer for hvordan en politimester skal fordele sine ressurser? Det tror jeg ikke er noe hensiktsmessig. Jeg tror det er at politimesterne rundt omkring i Norge er i bedre stand til å vurdere hvordan man skal bruke sine ressurser enn det justisministeren er, eller for den saks skyld politidirektøren, for det er jo faktisk politidirektøren som styrer politidistriktet. Det som er et faktum, det er at Oslo-politiet har siden 2013 350 flere politifolk, altså politiårsverk. Så ligger det inne i årets forslag til neste års statsbudsjett en økning på antall politiansatte, og det ligger også inne frie midler på 83 millioner som skal gå til styrking av etterforskningskapasiteten rundt omkring i Politi-Norge. Sånn at det ligger an til en vekst også i Oslo, uten at de kan tallfeste hvor mange som kommer i Oslo, for det kommer jo an på en totalvurdering fra politidirektoratet, hvor det er størst behov i Politi-Norge for de nyutdannede som kommer ekstra i 2020. Håvard i VGR. Politimesteren peker jo på ressursmangel i likhet med Oslo politiforening. Er det regjeringen sitt ansvar å sørge for at Oslo politiet har tilstrekkelig med ressurser for å få bukt med denne type kriminalitet?
Ja, altså jeg oppfatter det ikke det at man sa at man hadde ressursmangel. Men jeg oppfatter det at hun vil ta en gjennomgang av hvordan man disponerer ressursene. Og så er det jo slik at Oslo-politiet er jo det distriktet som har fått desidert størst økning i ressursene. Så den kritikken i møtet når jeg er rundt omkring på politidistrikta, det er jo det at de synes det er urettferdig at Oslo har fått så mye mer økning enn alle andre. Så her er det jo hele tiden dilemma, men jeg tror det at den helgas utvikling viser jo det at det var riktig å gi over 350 politistillinger til Oslo. For det var et av politidistrikter vi mente var underdimensionert. Og Oslo politidistrikt har jo en politidekning som er mye høyere enn de fleste andre distrikt. Det er kun Finnmark som har en høyere politidekning per 1000 innbyggere enn det Oslo har. Men det er jo stort sett fordi at de har yttergrenser mot Russland å ta vare på også. Hvis ikke det er flere spørsmål, så åpner vi for en til en. Og da er det Gangås med Andreas, og Johansen tar seg Leila. Statsråden er her, og da er det fire først. Ja, da har vi hørt Gøran Kallmyr, justisminister fra FRP, og Raymond Hansen, byrådsleder fra Arbeiderpartiet, og Beate Gangås, Oslo-politisjefen, har en pressekonferanse etter en veldig dramatisk helg i hovedstaden. Med de harde tallene er at det har vært 11 grove voldshendelser, hvor det er 16 pågrepet i 7 av de sakene. Vi skal høre litt mer med Oslo-politiet nå om hvem disse pågrepene er, og hva man kan si om det på dette tidspunktet. Gøran Kallmyr gjentok at han ønsker en strengere straffereaksjon overfor disse unge kriminelle, mens Raymond Hansen hadde et kraftfull appell til foreldrene og familiene her om å ta et større ansvar, vite hvor ungdommen er nattestid, vite hva de driver med, og også følge opp tettere. Han sa at det ikke var akseptabelt, sånn som familiene følger opp her med ungdommer som beveger seg ute midt på natten og begår altså denne grove kriminaliteten, hvor vi har sett slag og spark mot hodet til tilfeldige personer som har ligget nede. Raymond Hansen tok jo også noen historiske linjer her i sin lille uttalelse. Han sa at det var flere slike hendelser fram til 2007, og at dette har vært i bølger. Og at man nå, dette et halvårige møte mellom byrådslederen og justisministeren, kom jo altså da på et litt tilfeldig tidspunkt etter en helg med ekstremt mange hendelser. Og et av offrene er jo også da justisminister Kallmyrs onkel, ble jo meldt i VG i går. Skal vi høre litt med Kallmyr om ressurssituasjonen i politiet? Ja, Gøran Kallmyr, vi er direkte inne på Dagbladet. Kan du oppsummere dette møtet du har hatt med Raymond Hansen og Oslo-politiet? Ja, altså, vi er jo veldig enige om at skal man greie å få bukt med dette problemet nå, så må man både jobbe forebyggende, men også på de sakene som nå har blitt utøvd, så er det viktig at det får en god etterforskning, at det blir påtalt de sakene man har mulighet til det, og at det får en reaksjon. For dette her nå, det kan vi ikke akseptere, selv om det har vært på en måte en enkelthelg som har vært unormale, så er det all grunn til å ta dette på alvor. Vi har sett internasjonale trender at ungdommer bruker sosiale medier for å skape seg et, hva skal man si, for høyest sosial status ved å bruke voldsvideoer og den type ting her. Det kan vi ikke akseptere. Vi er nødt til å stoppe det, og derfor så tar vi dette nå så på alvor. 16 pågrepne, sier Oslo-politiet her. Hva kan du si om hvem disse ungdommene er? Den informasjonen jeg har fått på dette møtet er jo det at dette er ungdommer, som vi hørte, i alderen mellom 16 og 30 år. Jeg er ikke helt sikker på hva slags bakgrunn de har, men det som blir sagt er at alle er vist norske statsborgere, men mange av dem har nok utenlandsk opprinnelse. Og det gjør jo det at de tiltakene vi setter i verk, blant annet på forebygging, blir jo gjenspeilet av akkurat det. Er dette et symptom på at Oslo har et integreringsproblem? Ja, Oslo har hatt et integreringsproblem i lang tid.
Og det et problem som det litt viktig at vi åpne på også, fordi at vi får ikke gjort noe med integreringsproblemet hvis vi feier det problemet under teppet. Men det også slik at jeg synes også Oslo kommune har gjort bra ting her. Blant annet disse sommerjobbene som de har hatt. Så jeg klarer at noen mener at det for lite, men det for en start. Offrene her, det jo tilfeldige personer som blir plukket ut nærmest og blir utsatt for grov vold. Vi har forstått gjennom helgen at onkelen din et av offrene her. Hvordan har det vært for deg, og har du vært i kontakt med han i dag? Jeg har ikke fått vært i kontakt med han i dag, men jeg var jo mye i kontakt med han i går. Dette viser jo bare det at vold kan ramme alle samfunnslag, alle aldre også. Og så klart det at jeg har jo selvsagt ikke gått inn i akkurat denne enkeltsaken. Men det er en del av det totale bildet av det som har vært helgas hendelse. Og som sagt, dette er ikke akseptabelt. Det som har skjedd, det at det har vært alt for mye voldsbruk. Og vi må jo skart følge nøye med i situasjonen. Hvis dette blir et mønster, så vil det være aktuelt med flere strakstiltak. Oslo-politiet svarer jo direkte her på spørsmålet at ikke de har nok patruller ute. Det er jo en utfordring som dere har da, etter 6 år med justisministeren. Ja, det Oslo politimesteren sa, det var at hun vil vurdere nå patruljeressursen, og skal det er naturlig at politimesteren gjør, fordi at vi kan altså ikke sitte i Justisdepartementet og bestemme over hodene på politimesteren hvordan han skal fordele ressursene i sitt politidistrikt. Oslo politidistrikt har fått 350 flere politiårsverk, og så må man gjøre både en taktisk og strategisk vurdering over hvor mye av det som skal brukes på patruljetjenesten. Men det å sammenligne de 100 som blant annet ble hevdet fra fagforeningen, det er ikke riktig. For da har man tatt med alle som var ute før, og så har man sammenlignet med dem som i den rene patruljetjenesten nå. Og det er som å sammenligne Apple og Perrier, for at vi har også mange flere ute enn akkurat dem som er bare patruljetjenesten. Og vi har også ute for eksempel mange personer fra beredskapstroppen i helga, uten at vi går ut og tallfester det. Til slutt her. Du varslet helgen at du vil fremme et forslag om strenge reaksjoner overfor disse ungdommene. Vil vi se at vi får ungdomsfengsler i Norge? Vi har ungdomsfengsler i Norge. Vi har nok sett for ungdomsenheten. Men dette er fengselsplasser som er veldig tilrettelagte for de veldig tunge personene, altså tunge kriminelle personene, som gjerne har lange forvaringsdommer. Der det er veldig mye snakk om både psykiatri og mange store utfordringer i livet. Vi trenger kanskje nå noe som er litt nedskalert i forhold til der, og ikke så mye, hva skal man si, tunge fengselsplasser, høy sikkerhet og den type ting her. Vi trenger rett og slett plasser der vi kan få tatt ungdommene ut av miljøet, gi dem en ny sjanse også gjennom å få gjennomføre utdanningen sin, så skolegang, yrkesfaglig skolegang som regel, og kanskje få arbeidstrening hvis det er det som er mest aktuelle. Men vi er nødt til å ha noen instrumenter der vi har hjemmel til å kunne ta dem bort fra gata, og det har vi for dårlig hjemmel til i dag. Og det fant du ut etter 6 år i regjering? Ja, nå er det jo slik da, at vi baserer oss på mye, blant annet en følgesrapport fra hvordan ungdomsstraffen har fungert, ungdomsoppfølgingen. Vi har jo hele tiden testet ut nye måter, og Barnekonvensjonen sier jo det at fengsling skal være aller siste utvei. Men vi er nødt til å finne en måte som gjør det, at vi oppfyller både Barnekonvensjonen og behovet samfunnet har for beskyttelse, og samtidig behovet disse ungdommene her nå har til å få skikk på livet sine. Takk skal du ha, Gøran Kallmyr. Justisminister Gøran Kallmyr der altså. Han snakket jo da om behovet da, blant annet for å ha et... vi har jo ungdomsfengsel i Norge, som han helt riktig sa, men ha et nytt verktøy i verktøykassen, som Fremskrittspartiet nå kommer til å fremme fra regjering, med en lettere, altså ikke så tunge fengselsplasser. Han sier jo også at Oslo-politiet har fått veldig mye ressurser. Altså, vi skal bevege oss litt mot Raymond Hansen, for vi skal snakke med ham. Skal vi snakke litt med... skal vi bare vente her til Raymond Hansen er klar. Gøran Kallmyr sa jo også da at han vet så veldig mye mer om hvem disse gjerningspersonene er. Det er jo 16 pågrepne etter de voldshendelsene i helgen i 7 forskjellige voldsaker. I totalt er det 11 saker opplyste Oslo-politiet om her. Han var også helt tydelig på at Oslo har et integreringsproblem, og det er jo absolutt noe vi skal spørre Raymond Johansen om her, og sier at
Det ikke bare er snakk om et kriminalitetsproblem, men også et integreringsproblem, hvor ungdom altså, utenfor det vanlige samfunnet og lever et liv der de søker status ved å begå grov voldskriminalitet og får det via sosiale medier. Det var jo Kalmyr og Raymond Johansen, har jo advart mot dette fenomenet, som man har sett også internasjonalt, hvor ungdommer får status ved å begå grov kriminalitet og legge ut videoer av det på internett eller på sosiale medier. Det ble jo også, skal vi se, da var det P4 før Dagbladet her, så vi får vente litt mer på Raymond Johansen. Og denne trenden er jo også noe man nå ser i Norge, og vi har sett at det er flere grove voldshendelser er jo blitt filmet og dokumentert, som gjør jo også at det blir jo sånn sett en enklere jobb for politiet i noen tilfeller, men at Raymond Johansen advarte blant annet også i pressen mot å gi dette for mye oppmerksomhet. Han sa jo også at det har vært flere slike hendelser fram mot 2007, at det var et høyere antall på denne type voldshendelser da, og så har det vært en nedgang, og så man at det blusset opp igjen nå i helgen. Dette møtet som har vært da mellom justisminister Jøran Kalmyr og byrådsleder Raymond Johansen og Oslo-politiet er jo da et halvårig møte, hvor blant annet et av temaene er ungdomskriminalitet. Og det møtet som altså er i dag, fikk jo da en veldig spesiell timing, som jo gjorde at dette ble en større pressekonferanse ut av dette her. Nå skal vi snakke med Raymond Johansen, grunnet disse voldshendelsene vi har sett i helgen. Det har jo vært 11 grove voldshendelser, opplyst Oslo-politiet. I dem så er det gjort pågripelser i 7 av de 11 sakene, og det er totalt 16 personer som er pågrepet i alderen 16-30 år. Og det er altså ikke bare snakk om ungdommer her. Og det er det vi vet foreløpig om de som er siktet for disse hendelsene. Så må jo understreke selvfølgelig at de er jo siktet, og det er jo ikke tatt ut noe tiltale og selvfølgelig ingen dom i dette her, så vi må jo ta den informasjonen vi får fra politiet om dem de har pågrepet foreløpig. Det vi har sett er at ungdomsgjenger med hovedsakelig minoritetsbakgrunn har gått i angrep på tilfeldige personer i Oslo. En av dem var onkelen til Jøran Kalmyr. Han svarte jo også nå nettopp opp på det, hvordan det har vært. Og han var jo kontakt med han en rekke ganger i går, og det er en del av bildet at man kan bli utsatt for den type grove voldshendelser, hvor man ser slag og spark mot hodet etter at man ligger nede, og hvor ting blir lagt ut altså på sosiale medier, også i ettertid, det er også noe som er tatt opp. I akkurat den hendelsen med Jøran Kalmyrs onkel, så var det jo veldig gode videoovervåkningsbilder, så politiet har jo da en ganske god bevis på hva som skjedde. En annen hendelse var jo en mann i Slemdalveien på vestkanten i Oslo, som ble angrepet av en gjeng på minst 5 personer. Der er alle sammen pågrepet, og der har Oslo-politiet tidligere uttalt at samtlige der har vært i kontakt med politiet tidligere, er i tenårene og har innvandrerbakgrunn. Og den personen i Slemdalveien ble jo da også gjentatte ganger slått og sparket mot hodet. Vi skal spørre litt Raymond Johansen litt om å utdype også, fordi Raymond Johansen kommer med en følelsesladet appell her til familiene, at nå må rett og slett familiene til disse ungdommene ta tak og vite hvor ungdommene deres er om natten, og ikke tillate at noe sånt kan få lov å skje. Det var det ene hovedpoenget til Raymond Johansen. Og andre var jo det vi snakket om for litt siden, at disse som begår denne type kriminalitet blir en slags helter i sine kriminelle miljøer ved å legge dette ut på sosiale medier og få en status av det. Så tror jeg det er Aftenposten, så da får vi bare vente på tur her med Raymond Johansen. Så bare vente 2 sekunder, så skal jeg høre.
Skal vi prøve å få Raymond Johansen litt før her, siden vi er direkte inne her. Vi venter bare på Raymond Johansen. Det har også vært et møte her inne. Vi befinner oss i Nydalen i Justisdepartementet i Oslo. Justisminister Jøran Kallmyr og byrådsleder Raymond Johansen har altså hatt sitt halvårlige møte sammen med Oslo-politiet, som følger utviklingen i Oslo. De diskuterte blant annet nytt kretsfengsel i Oslo, men litt mer aktuelt er jo da at ungdomskriminalitet også sto på dagsordenen, og det ble jo høyaktuelt nå med den helgen vi har bak oss i hovedstaden. Det har vært 11 voldshendelser, opplyser Oslo-politiet her på pressekonferansen, som vi nettopp har sett. Og av de 11 så er det gjort pågrepelser i 7 av disse sakene, og 16 personer er pågrepet. Eneste Oslo-politiet opplyste om disse personene var at de fleste av dem er norske statsborgere. Tidligere så vet vi at det er 5 som er pågrepet for en voldshendelse i Slemdalveien, og der er alle norske statsborgere og tenåringer, men har innvandrerbakgrunn. Og det vi har sett i helgen er altså at ungdomsgjenger med innvandrerbakgrunn har gått til angrep på tilfeldige personer, utført blind vold, og slått og sparket folk mens de har ligget nede. Og et av offrene er altså justisminister Jøran Kallmyrs onkel. Oslo-politiet etterlyste også, sa jo også da, det var litt uenighet om akkurat tolkningen av hva Oslo-politiet sa her, men de kunne ønske seg flere ressurser i blant annet den patruljetjenesten som er jo viktig. Men det svarte Jøran Kallmyr opp på at de også får bistand fra beredskapstroppen i helgene. Og beredskapstroppen er jo elitepolitiet i Oslo, og at de har ressurser også å trekke på derfra når det skjer mye i hovedstaden. Raymond Johansen sa jo at dette er en utvikling som man har sett over lang tid, og at ikke dette her er noe som, altså den volden vi har sett i helgen i dag, har ikke noen årsak 2 uker tilbake i tid, men er noe som kanskje har en bakgrunn fra 4 år tilbake i tid, eller enda lenger, og det man må satse på er mer forebygging. Det vil si bedre skoler, få flere ungdommer gjennom studieløpet og skoleløpet, og sørge for at ungdommene får sommerjobber. Og det er også et tiltak som Oslo har igangsatt. Det var i hvert fall et prøveprosjekt nå i 2 år, så vidt jeg husker, og så blir det nå permanent nå til neste år. Men det er jo et prosjekt i Oslo hvor man tilbyr ungdommer sommerjobb, og gir dem en inntekt og gir dem en følelse med arbeidslivet. Det var jo også et tiltak som nå Jøran Kallmyr ga Oslo skryt for. Så kan vi se om vi nærmer oss å få snakket med Raymond Johansen her. Flere ting vi kommer til å spørre om, men en av de tingene som er jo litt uenighet kanskje mellom justisministeren og byrådslederen er jo Fremskrittspartiet, som er veldig opptatt av, og noe av det viktigste man kan gjøre her, er å begrense innvandringen til Norge for å bedre integreringen. Og Jøran Kallmyr var også helt klar på at Oslo har et integreringsproblem, og det er noe av bakgrunnen for de hendelsene vi har sett i helgen. Det skal vi spørre Raymond Johansen om. Og i tillegg så at han må gjerne utdype denne store appellen han hadde til familiene om å ta mer ansvar og vite hvor ungdommene deres er om natten, og at ikke de kan reke gatelangs ute og begå grove voldshendelser. Det har også vært 11 voldshendelser nå i helgen, hvor man har sett at det har vært noe av det samme bildet i alle sammen. Det har vært grå vold, og det har vært blind vold, hvor man har gått på tilfeldige personer og slått og sparket folk som har ligget nede. Disse har begått av gjenger, og så det er jo det store spørsmålet nå fremover, er jo hvor mange som kommer til å bli pågrept der, for det foreløpig er det pågrept 16 personer i 7 av disse 11 sakene. Oslo-politiet kunne ikke si noe så veldig mye om hvem disse personene er, enten at de er mellom 16 og 30 år, så det vil si at det er også godt voksne personer som er pågrepet for disse hendelsene. Mens de 5 vi visste før pressekonferansen var pågrepet og siktet for en hendelse i Slemdalveien, det var jo 5 tenåringer med innvandrerbakgrunn som er norske statsborgere. Kallmyr sa jo også at han ønsker en ny straffemetode for disse ungdommene. Vi har jo ungdomsfengsel i Norge, men det er tunge institusjonsplasser med veldig mye oppfølging og en
og et, hva si, et skikkelig fengsel, mens han ønsker nå en ny straffereaksjon overfor denne type ungdommer, for å kunne ta dem ut av miljøet og ikke nødvendigvis sette dem i en streng institusjonsplass, en tung institusjonsplass, men å ha mulighet for å få tatt ungdom ut av kriminelle miljøer, og kunne gi dem også en mulighet til å kunne få fullført skolen, få seg arbeidstrening og komme seg ut av et kriminelt miljø. Det er et forslag som regjeringen da kommer til å fremme for Stortinget. Da tror jeg vi har Raymond Hansen her. Så skal vi bare vente to sekunder her, så får vi Raymond. Raymond Hansen legger jo da altså fram byrådserklæringen i morgen etter planen. Og den er da til godkjenning i Arbeiderpartiet i Oslo nå i ettermiddag, senere i ettermiddag, og også i Oslo SV og Oslo MDG. Og så det blir jo spennende å se i morgen hva det blir til. Skal vi se. Da tror jeg vi må få Raymond Hansen her. Hei, Raymond Hansen. Hei. Du er direkte inne på Dagbladet her. Du har hatt et møte her med justisministeren, og du kommer ut etterpå med en appell til familiene. Kan du forklare litt og utdype? Politiet har et ansvar. Kommunen har et ansvar på forebyggingssiden. Men familiene har også et ansvar. Jeg har vært tydelig på at hvis du har 14-15-åringer som reker gatelangs uten at foreldrene vet hvor du er eller hva du driver med, så høres ikke det noe sted hjemme. Du er avhengig av å følge opp unga dine. Dette er ingen pekefinger, dette er bare en del av komplekset. For vi kan ikke tro at kommunen eller politiet alene vil løse disse problemene, for det er familien de har mest respekt for når alt kommer til alt. Hva er det vi har sett i helgen her? 11 grove voldshendelser, blind vold og 16 pågrepne. Ja, sånn skal vi ikke ha det. Det at man utøver blind vold, som åpenbart gir høy status, det skal vi ikke ha. Det må slås hardt ned på. Det er politiets oppgave å bekjempe kriminalitet. Da må vi vite at de har nok ressurser. Gøran Kallmyr sa til meg her at Oslo har et integreringsproblem også, i tillegg til et kriminalitetsproblem med dette her. Hva tenker du om det? Oslo er en storby. Vi har over 200 ulike nasjonaliteter. Det er ikke noe by i Norge med større avstand mellom fattig og rik. Det at det er mange som er utenfor, gjerne av nyankomne og andre, er en del av utfordringen. Så har vi jobbet godt med det. Bydel Gammel Oslo for eksempel er jo den bydelen hvor klarer å sysselsette flest. Og det er veldig positivt. Men vi har utfordringer, det har vi hatt i lang tid. For det er ungdom med innvandrerbakgrunn i all hovedsak som har stått bak disse hendelsene i helgen, er det ikke det? Det vet jeg ikke. Jeg antar at noen av de stedene vi har fått rapportert innom, så er det det. Men det er jo Oslo-borgere. Det er vårt ansvar. Det er våre unger. Hvilken hudfarge de har og hvilken bakgrunn de har, det er jeg likegyldig til. Vi må ta fatt i det uansett. Så det har ikke noe med, det har ikke en årsak her at de vokser opp i miljøer der hvor man ikke snakker så mye norsk, kanskje hvor man ikke går i barnehage, hvor man kanskje ikke har noe kultur for å gjøre det godt på skolen, at det er forventning om det for eksempel? Det er et sammensatt bilde. Det er helt sikkert også mange av de årsakene du nevner som er viktige å ta med seg. Så har jeg vært opptatt av det forebyggende arbeidet som politiet må gjøre. Vold i nære relasjoner er en åpenbar sammenheng, ofte med de som utøver vold, har opplevd vold selv hjemme. Og det er en viktig kunnskap å ha med deg, hvis du skal vite hva du gjør. Fengslene er jo fulle av de som bare blir gjengangere i gjengangere og begår nye og mer voldelige kriminelle handlinger for hver gang. Så det å sette inn akkurat det riktige tiltaket over akkurat det mennesket, er viktig, først og fremst for den personen, men også for samfunnet. Hva var det du ba Gøran Kallmyr om her til Oslo? Vi har hatt et godt møte. Vi snakket om felles utfordringer, for dette må vi løse sammen, og det har vi god erfaring med. Jeg er opptatt av at politiet har nok ressurser. Et tall i seg selv er ikke noe jeg blir veldig imponert av. Jeg er imponert av hvis man har nok ressurser til å følge opp, patrullere, at man har nok ressurser til å drive forebyggende arbeid, og ikke minst at man har muligheten til å møte ungdom på midtbanen. At du har et tillitsskapende arbeid, fordi at hvis avstanden mellom politiet og ungdommene øker, og det er en mistro, så er det faktisk veldig alvorlig for samfunnet vårt.
Du kom en advarsel til oss i pressen også, eller en advarsel eller en oppfordring, formulere det sånn som du vil, men, ja. Men du tok opp et fenomen som man ser internasjonalt med at disse ungdommene blir helter i sine miljøer ved å publisere bilder og videoer av hendelsene på sosiale medier. Ja. Hva legger du i dette? Og så for å sagt, pressen må gjøre jobben sin. Det er ikke et forsøk på å kneble pressen, men det er en vær varsom, fordi hvis du ikke blir sett hjemme, du blir ikke sett på skolen, du blir ikke sett i omgivelsene rundt. Et hvert menneske har behov for å bli sett. Her blir du sett, du får kredd, du legger ut på sosiale medier at du er fryktet, at du slåss, at du får en status. For mange er dette verdifullt, for samfunnet er det helt forkastelig, og for personen i realiteten så er det en helt gæren vei å være på. Så vi skal være forsiktige nå at dette gir masse klikk. Hver gang man dekker en voldshendelse, og det er jo flere av disse voldshendelsene det også er dekket på i løpet av helgen, som viser seg ikke å være alvorlig, så var det noen som var veldig alvorlig. Du nevnte også en statistikk om at det var flere slike hendelser også på 90-tallet og frem mot 2007. Mm. Relativiserer du litt her? Nei, men jeg prøver å si at det er storbyproblemer. Vi har alltid hatt det. Jeg har bodd i Oslo i hele mitt liv. Jeg har vokst opp på Tveita. Og det har ulende sirene rundt, det var ingen ukjent fenomen heller på den tida jeg vokste opp. Så prøver jeg ikke å ikke ta det alvorlig, men vi må på en måte si at dette er ikke, dessverre, er ikke første gangen vi har sett mange voldshendelser i Oslo. Og det er heller antageligvis ikke siste gangen, men nå skal vi diskutere hvordan vi kan greie å gjøre noe med det. Og da har jeg forebyggende, patrullering, reaksjoner og familien er noen av de tingene jeg har nevnt. Til slutt, Gøran Kalmyrs forslag om å ha en mellomting mellom ungdomsfengsel og samfunnsstraff, så vidt jeg oppfatter, at man kan få trekke ungdom ut av disse kriminelle miljøene og gi dem jobbtrening eller utdanning. Jeg tror det Oslo kommune kan gjøre, da, for de mellom 15 og 12, som jo også er en gruppe, det er i samme barnevernet å ha et godt tilbud, om det er en slags institusjonsplass eller hva det er, derfor vi kommer litt tilbake til, men dette jobber vi med. Du vil samarbeide med justisministeren her om å utvikle det? Noe av dette er vårt ansvar. Det er under kriminell lavalder, så det må vi nesten ta oss av. Jeg informerte justisministeren litt om de planene og det arbeidet vi gjør nå rundt i bydelen i sammen med barnevernet. Men sans tiltak går jo på aldersgruppen over, da, fra 16 til 18, som er over den kriminelle lavalder. Er det riktig? Igjen så må dette her være veldig kunnskapsbasert. I dag så finnes det 8 plasser for hele landet, 4 i Oslo. Det koster vel 4 millioner per plass. Så får vi nå se hva dette innebærer. Også mange samfunnet har behov for å beskytte seg mot en del av de som begår de som er forsøk på drap. Det går jo og andre veldig alvorlige hendelser. Så vi må jo se hvordan vi kan beskytte samfunnet mot dem, samtidig som de kan komme seg inn på en rett bane. Men det finnes ingen enkle svar på det. Men vi må diskutere det. Flott. Tusen takk skal du ha, byrådsleder Raymond Hansen i Oslo her, altså, som har vært på møte med Gøran Kalmyr. Oppsummert så peker Raymond Hansen på forebygging her som det viktigste fremover. Og er jo også veldig klar på at det ikke er noen enkel løsning på dette problemet. Takk for oss her i Justisdepartementet i Nydalen i Oslo, og på gjensyn.